I denne filmen skal vi se på hvordan vi kan få til en green screen innspilling, ved altså fjerne bakgrunn fra en film og sette inn en annen, ved å bruke enkel programvare. Vi har tenkt å bruke iMovie, og det kan du enten gjøre på iPhone din eller på iPaden din. Gjennom et par enkle skritt skal vi nå gå gjennom hvordan du faktisk går fram. Det første du trenger, det er en ensfarget bakgrunn. Det beste er å bruke en blå eller grønn skjerm. Men du kan også bruke en hvem som helst farge, bare den er konstant. Det du må tenke på er at de menneskene som befinner seg i filmen ikke har så mye av den samme farven på seg som bakgrunn. Hvis jeg for eksempel har en grønn skjorte på meg mot en grønn bakgrunn, da skjer dette. Dette blir som Harry Potter-kappa i filmene, det er nemlig at de samme farven den forsvinner jo, og da ser det jo ganske rart ut som du ser på dette bildet. Punkt 2 er en helt klar anbefaling for meg om at du skal lage en dreiebok. Der planlegger du hva du skal spille inn på forhånd. Det er helt vanlig i filmprosesser at man lager en dreiebok der man har ting sånn som jeg beskriver i denne dreieboken der jeg forklarer scenene. Det viktigste er at du planlegger hva er det som skal ligge i bakgrunnen, hva er det som skal ligge i forgrunnen. I bakgrunnen der kan det enten ligge stillbilder eller det kan ligge filmer. I forgrunnen der er det mest vanlig at vi har en film som går sånn som denne. En annen måte å lage dreiebok er å ta tre blanke lysbilder i PowerPoint. Velg skriv ut, så velger du tre lysbilder, altså det som er notatlysbildeutskrift, sånn som denne. Og så kan du tegne scenen her og skrive hva som skal være i de forskjellige scenene i dreieboka di. Som nummer tre så trykker jeg på iMovie, i dette tilfellet bruker jeg min iPad. Går inn i iMovie og trykker på plussen oppe til venstre for å opprette en ny film. Så trykker jeg på film til venstre på skjermen. Da må jeg velge ut først hva som skal være bakgrunnsbildet på scene 1. Jeg har valgt dette nyhetsstudio, og så trykker jeg på opprett film nede. Nå har jeg fått meg et nyhetsstudio. Jeg kan med fingeren dra frem og tilbake i bildet. Jeg kan også trykke på bildet og dra bildet ut eller inn i forhold til lengde. Til å begynne med så tar jeg den ganske langt, fordi at jeg skal heller korte den inn i like lang lengde som videosporet som jeg nå skal spille inn skal være. Så åpner jeg kamera-appen. Og så må jeg da finne et utsnitt med ensfarget bakgrunn, så jeg må flytte kamera på en måte slik at jeg ikke ser noe annet enn selve den ensfarget bakgrunn. Det beste er som sagt grønn eller blå, men du kan også bruke hvit og andre farger, bare pass på at det er ensfarget og så jevnt belyst som mulig. Så er det lurt å titte i kamera, vite hvor kamera er enn på iPaden. Og så velger man video i forhold til det video jeg skal spille inn. Og så er jeg klar for opptaket. Jeg titter i dreieboka, ser på hvilket bildeutsnitt jeg skal ha. Og så ser jeg hvilken tekst jeg skal si. Da setter vi over til fjellet for å se hvordan forholdet er i skisporet. Da jeg spilte inn den første videoen, og kan gå tilbake til iMovie. Her er det viktig at jeg drar meg til starten av bakgrunnsklippet på denne måten. Så går jeg opp på video, og så går jeg inn på nylig lagt til, og her finner jeg dette 6,5 sekunder lange sporet jeg akkurat spilte inn. Jeg kan nå velge å trykke på de tre prikkene til høyre, det er egentlig hele hemmeligheten, at jeg trykker på den, og så velger jeg valget som heter grønn-blå skjerm. Da legger den seg ned, jeg drar tilbake igjen for å se om jeg må klippe ut noe i starten. Da setter vi over til, og som dere ser så er det automatisk tatt vekk bakgrunnsfarven, og jeg ser studio i bakgrunnen. På denne måten. Nå kan jeg gjøre dette bakgrunnsklippet kortere, så går jeg tilbake hit, og så drar jeg den akkurat like lang. På
på denne måten. Nå skal jeg gjøre dette her en gang til I forhold til å vise deg hvordan man legger til en film som bakgrunn. Da går jeg tilbake til videoer, og så velger jeg innenfor biblioteket mitt på det neste sporet jeg vil ha, og dette et grunnspor, så her velger jeg å trykke på plussen, og den legger seg da ned på linja, og dette bildet ute fra skisporet. Og det jeg skal gjøre nå, det at jeg skal spille inn den neste filmen som ute fra sporet. Som du ser det flotte skiforhold her I fjellet. Nå gjentar jeg samme prosedyre som I stad. Jeg går inn på videoer, finner den filmen jeg akkurat spilte inn, trykker på den, trykker på tre prikker, velger grønn og blå skjerm. Den legger seg ned. Jeg må klippe ut litt I starten av klippet, så jeg trykker på den, og så drar jeg meg litt innover, slik at jeg ser akkurat det jeg skal starte. For å klippe dette likt opp og nede, så går jeg på sporet nede, og så drar jeg det litt inn, så det blir like langt på denne måten. Så trykker jeg på play. Som du ser det flotte skiforhold her I fjellet. Og når jeg ferdig, som jeg nå, så trykker jeg på knappen ferdig oppe til venstre. Og så må jeg skrive inn en titel. Snø, og så trykker jeg på enter. Og nå trykker jeg på denne knappen nede I midten, der jeg velger hvordan jeg skal bruke filmen. Jeg kan for eksempel laste den opp I en eller annen tjeneste som Book Creator, eller jeg kan trykke på arkiver video, og velge størrelse så høy som mulig. Jeg velger 4K. Og på den måten så eksporteres filmen, og du finner den der du finner bilder og videoer ellers. Og så det egentlig bare til å begynne å bruke filmen.